vanskelig å si selvsagt hvor noe kommer fra, men man kan helt klart se noen klare linjer da. For eksempel så er det veldig mye av den musikken som vi sang og spilte i barndomshjemmet mitt, når den får komme ut på nye og voksne måter, da, i det jeg spiller og det jeg improviserer, da blir det ofte best. Da blir det ikke fremmedgjort og stivt, da blir liksom eksperimentene rotfestet og organiske. Da. Sånn at vuggesangene og de folketonebaserte salmene som jeg vokste opp med, og gospel, liksom det litt abstrakte versjonen av gospelgrunnfjellet, alt det der er liksom ligger og duver under overflaten alltid når jeg spiller. Noen ideer kommer av å kjenne svingninger fra et piano og høre i utvidet forstand hvordan en akkord eller en samklang eller et register eller et intervall klinger her, og bli som blown away av at det er så sterkt. Stemt på den og den måten intonert sånn. Hør at når jeg spiller sånn, så åpner universet seg på en ny måte. En veldig sterk passion for tekstur, lydlandskap, pianoet og trioen eller bandet som tonemaleri på den ene siden, og for den enkle, enstemmige, melodiske kjernen på den andre siden. De passionene er like sterke, så hvis jeg forsaker den ene, så blir jeg ulykkelig. For meg så er det melodiske grunnfokuset bare noe som alltid er der. Og så ønske om å få hver enkelt tone til å bety så mye som mulig, og hver frase til å si noe eksistensielt. Det kommer jo fra, så helt tilbake fra meg som et lite barn som ikke ville være ute og leke, men heller sitte inne og lese og spille piano. Altså det der litt nerdete alvoret, men samtidig det passionerte alvoret, troen på at en frase kan si noe ekstremt viktig. I notert musikk er det jo heller ikke gitt. Absolutt. Det er jo alltid tolkninger og mikroimprovisasjon også i notert musikk. Men særlig sånn som vi holder på, så er det en veldig akutt flerdimensjonalitet i tilstedeværelsen. Universelle er jo å tro på musikkens kraft og tro på samspillets forløsende kraft.